Gode landsmøte, dirigenter. I Telemark, som en rekke andre steder i landet, så er det stor interesse for å investere og bygge nye grønne arbeidsplasser. Bare i Telemark er det planer for titals milliarder. Vi snakker karbonfangst, grønn og blå ammoniak, offshore vind, hydrogen og batteri. Dette er framtidens arbeidsplasser som alle er enige om å skapes i årene som kommer. Industrien selve har sagt at de er klare og er budd på å ta den største delen av jobben og risikoen. Så kommer en heller ikke unna at staten må være med. Her handler det om rammebetingelser, tilgang på kapital og risikoavlastning. Senterpartiet er klare for dette, og vårt forslag i Stortinget om grønt investeringsselskap er et av mange verktøy, og vi støtter også Buskerud sitt forslag til det. Forskning og utvikling må selvsagt være med. Hele landet må med. Når vi alle lyfter i lag samtidig, så blir det noe av. Dette har vi gjort før, og dette skal vi gjøre igjen. Sentralt i den nye grønne industrien er tilgang på fornybar kraft, enten det er vannkraft, sol eller vind. Det må bygges ut mer kraft, og nettet må forsterkes og utbedres. Men ikke minst, vi må slutte å selge kraft som råvare, og i staden bruke den til verdiskapning og arbeidsplasser her hjemme. Fornybar norsk kraft har vært med å bygge det Norge vi kjenner, og fornybar norsk kraft er gull for framtiden. Norge har store naturressurser for foredling og industriell bruk. Det vil si fisk, grønn energi, skog, jord, viktige mineraler, etc. Hele vårt samfunn, slik som vi kjenner det, er bygd på nasjonal råderett over naturressursene. Dette er like viktig framover. Problemet er at den blå-blå regjeringen har drivet med bevisst uthåling av regelverk, noe som har ført til at utenlandske selskap har sikret seg kraftproduksjon, vindkraftutbygging og rettigheter til mineraler. Noe av det første en ny regjering må gjøre er å tette disse hullene. Godt landsmøte!